Hallo, hallo, det er Nordic CEO, og velkommen tilbake til Gold Rush. Jeg har gått igjennom en del gull, jeg har 44.183 dollar, og jeg har 169 gram gull som jeg skal smelte om. Og når jeg smelter om det nå, så tror jeg faktisk jeg har nok til gravemaskin og watchplant og alt mulig. Så jeg ser veldig frem til det som skal skje her nå. Jeg må inn til byen, jeg må smelte om alt gullet og sånne ting, og så skal vi kjøpe gravemaskin, vi må kjøre alt bort her til, og det er litt å gjøre faktisk. Du må gjerne abonnere på kanalen, jeg setter utrolig stor pris på det, og trykk gjerne på bjellet på siden av abonner-knappen nå, så får du varsel når det kommer nye episoder. Der er forresten en ny oppdatering på vei til Gold Rush, fant jeg ut i dag, som heter så mye som Repair et eller annet, Repair Update. Jeg tror faktisk det bare var Repair Update, som visst nok fører til at vi må begynne å reparere maskineri og sånn, og det høres skikkelig kult ut. Jeg håper det faktisk er sånn at du må i butikken og kjøpe reservedeler. Det hadde bare vært helt genialt hvis det blir sånn. Oi, her var det litt loading. Så jeg må si det, jeg liker at de liksom fortsetter å utvikle spillet og gir det mer av de elementene som faktisk hører hjemme da, i Gold Rush. En av grunnene for jeg liker så godt serien er jo nettopp på grunn av det at liksom, det handler om å vedlikeholde maskinerne, og de blir stresset på grunn av det er et eller annet som ryker, og så må de få tak i nye deler, og så jeg synes det er skikkelig spennende, faktisk. Men nå skal vi gjøre noe som er enda mer spennende, og jeg stokket litt på ord og sånn, så det ble litt tull. Men jeg skal smelte gull, for det er alltid spennende, for da du vet alle hvor mye vi får. Det vil koste oss 60 dollar. Ok, du tar meg en sånn flott parkering her. Nei, det var ikke verst den. Altså, den var jeg fornøyd med. Den er jeg faktisk veldig fornøyd med. Ok, skal vi se. Sell gold bars. 6.572. Jeg tror det skal være nok. Nå har vi 50.000, så det tror jeg skal være nok til alt det jeg trenger her nå. Så vi må til Steven. Jeg trenger store deler av deg og sånn. Steven? Hallo? Han er ikke her enda heller. Skal vi se. Vi trenger en sånn. Mobile wash plant. Jeg tror ikke vi trenger noen deler av noe sånt til den. Jeg tror den er ferdig, liksom. Den har alt vi trenger og sånn, så vi skal ha en av dem. Add. Kult. Og så trenger vi en strømkabel. Vi må ha strøm ifra denne her, så vi trenger en blå kabel. Det vil si en sånn. Jeg lurer litt på om vi skal kjøpe denne her også, Magnetite Trailer. Men jeg vet ikke om jeg har råd til den. Men jeg skal vurdere det. Først og fremst så kjøper vi det jeg har her nå. Jeg tror jeg har alle pumper og alt sånt som jeg trenger, så ok, jeg har fortsatt 37.166 igjen, så det betyr at jeg kan også kjøpe denne her. Magnetite Trailer. Jeg har ikke brukt den før, jeg vet ikke hvordan den funker, men vi skal nok finne ut av det også. Så da blir det sånn, og hæ? What? Remove objects from the trailer slot. Åh, ok, så der er ja, men der er jo en trailer slot her. Wow, så han var svær den her, faktisk. Men ok, vi kommer tilbake til den med. Jeg tror jeg har alt nå, jeg skal sjekke i journal. Altså, vi skal jo nå øve på tier 2. Så, washplant det har vi. Den har vi. Vi har 3 bøtter. Vi har den, men det har den, og vi har den. Vi har ikke gravmaskinen. Så, ok. Så da må vi kjøre denne her til mining-siten. Jeg aner ikke hvordan jeg hykker vogner og sånn på bilen. Jeg har faktisk ikke peiling. Men vi finner vel ut av det også da, på en eller annen rar måte. Skal vi se. Jeg vil snu kamera. Sånn, ok. Så det er bare rygget bakover her nå. Jeg bommer veldig. Sånn, og det er så mye gass på den bilen her, skulle jeg ikke si, han akselererer så kjapt. Sånn, og så hykker vi den på her. Ok, det er bare sånn igjen. Nice! Haha, kult! Ok, kjøpte jeg noe mer? Ja, en kabel, den må jeg ha med meg. Ok, jeg vet ikke hvordan det er å kjøre med en svær vogn på, men det ser for så vidt greit ut så langt. Jeg trodde det skulle være mye, mye tyngre, men det var vist ikke så tungt. Mistet litt kontroll! Oi, sa han. Jeg mistet litt kontroll. Den vognen er faktisk litt tung. Ok, jeg vet jo ikke hvor jeg vil ha denne her, da. Jeg har faktisk ikke peiling, men jeg sa for meg at det må jo nesten være i nærheten av der alt
paydirtene og sånn. Vi setter han... Hvor setter man egentlig? Skal vi bare sette han oppå her, så det er litt flatt? Da setter han her med. Jeg tror det er en kjempebra plass. Kjempebra plass. Sånn. Og så må jeg faktisk inn til byen igjen, for jeg er nødt til å hente den andre vogna, den Magnetite Trailer. Jeg trenger vel egentlig ikke den helt ennå da, sånn egentlig. Så egentlig kan jeg faktisk bare stikke og hente gravmaskinen nå. Ok, 28.000, jeg vil ha en av den, takk. Thank you. Hvor betaler jeg henne da? Hvor kassen hen? Det må være her. Litt loading. Skal vi se, det må være her. Check out, ja. Hei, vent litt. Paint shop. What? Kan jeg lakere bilen? Oh my god! $500,000! The machines have been automatically transported to our nearest storage space. You can move them to your claim from the transport window next to you. There is a limit to how many objects from machine park you can have on your claim at the same time, so you may have to sacrifice one for another. You can increase this limit at bank or transport window for a price. Okay. Så hvis jeg går inn her nå, der har vi small excavator, så hvis jeg nå hiver den over dette, det koster oss 1500, men det går fint. Sånn, da skal den være fraktet til... Ok, nice. Ja, men da kan jeg stikke inn om å kjøpe den Magnetite Traileren da med en gang. Skal vi se, jeg har råd til denne her nå, sant? 5000. Ja da, jeg har ikke så mye igjen. Så nå trenger jeg gull, altså, for jeg må betale leie her også. Så... For når jeg betaler dette til Steven her nå, så har jeg bare... To? Nei. Jeg skal... En skal jeg. Jeg har $2,666 igjen, så det er jo ikke helt bra det. Det er faktisk svært lite det. Så hvis jeg får beskjed om å betale leie nå, så sliter jeg litt. Hva skjer egentlig hvis det går i minus? Er det sånn at det er game over og jeg går konkurs, eller... det vet jeg faktisk ikke. Det håper jeg at vi slipper å finne ut. Ok, oi! Oi, nei, nei! Nei, vong! Nei! Oi, sa. Ups! Jeg tror den vogna står litt sånn feil. Dette her var veldig vanskelig. Jeg vet ikke, muligens gjør det verre enn hva det egentlig er dette her nå, men... Nei, ikke fremover! Jeg skulle bakover! Det er så ekstrem... Liksom, når jeg holder inn i gassen, så skjer det ingenting. Og så plutselig tar han tak! Der! Sånn! Finally! Oh my god! Se her, vet du! Her står gravemaskinen! Nice! Åh, jeg digger det, jeg digger det. Ok, jeg vet ikke hvor jeg skal sette denne her heller. Så vi bare setter den her midlertidig med. Det er sikkert en bra plass. Ok, nice! Da må vi koble opp ting. Vi trenger kabel. Den ligger vi baki her. Der ligger den. Ok, så. Vi trenger strøm ifra her, som skal gå hele veien bort til washplanten. Og jeg håper at den ledningen her er lang nok. Nei, det var han ikke. Må jeg seriøst gå og kjøpe en til kabel? Ja, men... Må jeg ha en sånn extension-greier da, kanskje? Jeg vet liksom ikke hva som er smartest her, om det er bedre å bare kjøpe en til... En til sånn generator. Wow, og så må jeg ha vann bort også. Hvordan i hele dagen skal jeg få til alt dette her, da? Wow, jeg er nødt til å stikke og hente mer røyre og sånn, jeg trenger jo mye mer, tydeligvis. Det er tøft arbeid å drive med mining og sånn, ser du. Det krever mye, det koster mye, det er dyrt ved likehold, og du må tenke på mye og sånn. Men 10 kilo gull, det er ingen problem, det skal vi fikse. Ok, skal vi se, vi trenger altså litt kabler og sånne ting. Vi trenger en del av deg her. Vi kjøper en del med sånn at vi har det liggende. Sånn, $100 av deg. Og så trenger vi hose connector. De er ikke så dyre deg heller, så vi kjører 120, så har vi 4 stykker av deg. Bare sånn at vi har på lager, tenker jeg. Det kan jo være greit å ha på lager, ikke sant? Og så trenger vi flere sånne blå. Så vi kjøper 4 av deg. Og så trenger vi sånne extensions. Avhengig av rødgrunn, så kan jeg bare kjøpe en av deg. What? Ah, ok, 46 av 48, jeg skjønner, ok. Jeg tror faktisk vi gjør sånn, og så gjør vi heller sånn, det er litt mer logisk faktisk. Så, order. Haha, da har vi masse nye deler her.
Ok, det var ikke så lett å få plass til alt det der. Dette bare ut av bilen igjen. Sånn. Du lå litt sånn dårlig der, så hvis jeg gjør sånn, og så lukker vi igjen. Å, wow, det var veldig mye her nå. Det ligger litt på kanten, dette her. Jeg tror du kan stikke bak i der, jeg. Skal vi se. Sånn. Nei, du er fortsatt litt på kanten. Kanskje du bare dette oppi... Ja, ja, det funker sikkert det. Har jeg alt da? Da ser du sikkert alt. Ok, vi ses, Steven. Nå skal jeg grave etter gull. Hehehe. Vi trenger altså en sånn. Som da må stå her borte en eller annen plass. For dette her blir jo da en skjøyt. Sånn. Kan jeg løfte den skjøyten? Nei, ok. Og så trenger vi en blå kabel. Eller, egentlig ser vi svart. Jeg bare liker å kalle den blå på grunn av det er blå input-output. Ting-tang. Kobler den på der, og så kjører vi den videre nede. Jeg tror fortsatt ikke det er nok. Nei, det er fortsatt ikke nok, så vi trenger enda en extension, eller sånn skjøyt. Skal vi se, jeg bare kjører hele bilen bort, jeg, så får vi alt med oss her. Jeg synes det er litt kult at du faktisk må skjøyte ledningene og sånn, for det hadde jo vært litt teit hvis de var evig lange, da. Det hadde faktisk vært skikkelig teit. Så det liker jeg. Ok, skal vi se. Vi trenger altså en... Nei, ikke den. Vi trenger en skjøyt, en sånn. Jeg er glad jeg kjøpte flere her nå. Sånn. Så plukker vi opp den, kobler den på der, og så trenger vi enda en blå en. Og så kobler vi den på der. Uh-oh, jeg vet fortsatt ikke om det er nok. Nei. Ups. Har jeg nok ting her nå? Nei. Jeg er nødt til å flytte washplanten litt, jeg faktisk. Ok, det ser ikke ut som vi får mine noe i denne episoden her, folkens. Det ser ut som det bare blir å sette det opp og teste det. Så, hva sier inputen på da? Den... Der, ok, så hvis jeg da kjører her, og så stopper vi cirka der, sånn. Ok, jeg håper dette går bra. Vi satser på det, kobler den av der. Den renner ikke ned her den nå vel? Hvis jeg flytter bilen, vil den... Neida, det er, ok, good. Så det er en eller annen form for lås på denne her da. Så kan jeg nå koble den på der? Det kan vi, ok. Og så trenger vi vann, og vann skal kobles på... Hvor i alle dager kobler vi vann på da? Jeg tror faktisk jeg er nødt til å gjøre en liten endring her, på grunn av jeg har koblet begge de grønne til washtable og den magnetite-greiene på den. Men for å korte ned lengden her nå, så tror jeg det kan være lurt at jeg kobler den på her i stedet for. Og så får vi se hvor langt den rekker. Kanskje denne her er lengre enn strømkabler? Å nei, han er... mye kortere igjen. Vi er faktisk nødt til å ta en tur til byen med, tror jeg. For jeg tror jeg trenger mer skjøyter og mer... Oh my god, det er jo så mye... Oh, wow. Dette her kommer til å ta tid. Jeg trenger flere skjøyter. Vi trenger... Vi kjøper tre av deg. Vi kjøper O... Vi kjøper faktisk flere av deg her opp, for vi vet alle hva tid vi får bruk for det. Sånn. Kabler og sånn har jeg jo, men jeg tror jeg tar å kjøpe tre av deg, og tre av deg, så har vi det liggende. Sånn. Ok, greit. Så Steven, i dag blir du rik. I dag blir du rik. Jeg har kjøpt veldig mye i dag. Sånn, og så kobler vi den på der, og så trenger jeg en slange. Den er der. Så kobler jeg den på der. Jeg tror faktisk vi kommer til å trenge en skjøyt til for å komme helt bort. Jep. De var veldig korte, de slangene der. Det var litt sånn plagsomt, faktisk. Men. Sånn, og... Nei, det var bom. Der. Sånn. Nå da. Nå var det nok, men hvor skal jeg... Der kan jeg koble på. Aha! Hæ? Hva? Object must be on a flat surface. Du tuller med meg! Må... Oh, wow. Jeg må faktisk til meg en skjøyt og flytte denne her lenger opp. Oh my god. Ok, greit. Oh my god. Nei. Bak. Hæ? Plutselig tar han tak. Oh, wow. Det er litt sånn kult, for det blir litt sånn som det at liksom, du må på en måte slippe kløtsjen korrekt. Jeg liker det. Jeg synes det er litt stilig. Skal vi se. Da må vi bare få den opp på et litt flatere område her. Så vi setter den... Er det flatt her?
Her må det være flatt, vel? Vi seiler og flatt her. Hvis ikke denne her rykker nå, så må jeg faktisk til byen en gang til. Ja, denne skal rykke. Nei, han rykker akkurat ikke! Er det mulig? Jo da, haha! Det går litt igjennom maskineriet, men det går bra. Ok, så, nå skal jeg kunne skru den her på. Ja, jeg må jo skru på strømmen og sånn, ja. Ok, skal vi se om jeg skru på strømmen der. Vi kan for så vidt ta og skru av alt dette her, så jeg ikke sliter det ut. Samme med den. Hvor i alle dager vil jeg skru den av og på, da? Sånn. Ok, og så trenger vi vann. Det er greit med bensin på deg her nå. Ja da, det funker det. Og så tror jeg faktisk jeg trenger noen bøtter med meg. Hvis jeg nå går ut her, så skal jeg kunne skru på denne her. Og da skal den funke. Oh my god! Nice, men hvordan skal jeg sette bøtten og sånn da? Da skal jeg bøtta her. Jeg tror det der gullet kom ut. Jeg tror bare det er den bøtten vi trenger, faktisk. For det som skjer her nå, det er at vi skal slippe ting oppå der. Alle store steiner og sånn vil havne her, tror jeg, og dette ut bak her. Mens de halvstore steinerne vil gå gjennom trommelen. Og de små halvstore steinerne vil renne ut her. Mens alt gullet dette gjennom trommelen. Og vil da komme ut her. Jeg tror det stemmer. Det er ikke gullet, men... Paydirten heter det vel. Vi må hente gravmaskinen. Haha, nå skal vi teste. Jeg kommer ikke til å mene noe i denne episoden, tror jeg, på grunn av det tok litt lang tid å sette opp alt dette greiene her, men vi skal bare få teste litt. Nå blir det vel masse nye taster og sånn. Se her, vet du. Er det bensin på den da? Håper det er bensin? Skal vi se. Show controls. Ok, shift er operator mode. Wow. Ok, next camera. Der har vi det. Ok, der er masse forskjellige kameraer. Der er til og med et opp-ned kamera, tydeligvis. Drive camera, bla bla bla. Vi har gass og brems og bla bla bla. Headlights. Ok, så vi skruer den på med X. Jeg liker det. Ok, bucket opp er G. Bucket down er T. Bør det ikke være omvendt. Ja, ok. Og skal vi se, vi kan skifte litt kameravinkel. Sånn. Så, der har vi den. Og så, Y er lukket, og H er åpnet. Oh my god, her blir det mye. Jeg tror jeg skal til med kontroller, jeg. Neste gang jeg skal teste ut det her. Ok, sånn løfter vi den. Greit. Oh my god, dette er så kult. Oh yeah, vi skal finne 10 kilo gull. Se hvor kult. Vi kjører gravemaskinen. Jeg liker det. Men hva er den der, det gula feltet der da? Er det kanskje der skuffer treffer det, muligens? Det er sikkert for å gjøre det lettere å sikte og sånn. Ok, så da tror jeg vil stå cirka her, sånn at jeg liksom lett kan hive det opp i washplanten og sånn. Så bare begynner jeg å grave her, rett og slett. Jeg må bare finne ut av tasterne. Det var sånn. Og så åpner vi... Nei, det var den. Oh my god. Dette her kommer til å bli litt sånn... Jeg gikk ut med et uheld. Det var jo ikke helt planen. Ja, men nei! Det var ikke det jeg skulle. Hvordan var det jeg... Sånn var det, ja. Så hvis jeg nå gjør sånn... Og så... Oh my god, hva er det jeg holder på med da? Nei, ikke E! Det er ikke de jeg skal trykke på, det var R jeg skulle trykke på. Sånn! Og så, hvordan var det jeg vridde den? Oh my god! Nei, jeg skal ikke gå ut! Ok, jeg har bare fått gjort noe her. Men jeg vet ikke helt hva jeg holder på med. Skal vi se... Jeg heller det jo ut igjen! Vent litt. Hva tast er det sånn? Den er det. Så hvis jeg gjør sånn, der har vi litt, tror jeg. Og så må vi få det oppi her. Jeg kommer nok inn i dette etter hvert, det var ikke så lett, men jeg kommer nok inn i det. Jeg lar på meg litt for nær washplanten, for jeg får jo ikke helt ut. Treffer jeg nå? Jeg tror jeg treffer.
Jeg tror faktisk jeg traff. Ok, jeg er nødt til å flytte litt på hele maskinen her, tror jeg. Skal vi se. Oh my god, dette blir vanskelig. Jeg må til med kontroller. Jeg er nødt til å bruke kontroller på dette. Jeg håper det går an. For det, jeg kan ikke sitte med tastatur og kjøre gravmaskinen, liksom. Så, sånn. Og så ned. Og så blir det den. Den var ikke så verst. Nå begynner jeg å komme litt inn i det her, tror jeg. Sånn. Og så opp. Og så skal vi helle ut. Nice! 2%? Hva er den bøtta da? Hva er det de mener med 2%? Er det det at den bøtta er 2% full? Muligens? Nei, ikke E! Ok, nå river jeg snart E-knappen ut av tastaturen mitt. Nedover, sånn ja. Og så gjør vi... Noe ligger... Nei! Ikke E! Tror jeg treffer. Han gikk i hvert fall opp til 3%. Det jeg har lyst til å prøve da, det er 5%, og så bare se hvor mye gull man får ut av det. Dette er, vet du hva, dette er flaut. Jeg aner ikke hva jeg holder på med. Jeg har null kontroll på denne her. Ok. Vi stopper der. Så da har vi 8% fullt opp i den bøtta her. Så vi slår av washplanten, og så stikker vi og så ser hvor mye man får ut av dette. Skal vi se. Vi må skru på litt ting og tang her. Oi! Ups. Tømte ikke den nå vel? Nei. Skal vi se. Nei, jeg skulle ikke. Det var ikke det jeg skulle. I det hele tatt. Det var det jeg skulle. Sånn. Og så må jeg faktisk gå og skru på den pumpa her. Sånn at vi får vann opp i alt. Cirka sånn. Ok, så hvis jeg da først kjører det gjennom her... Så har vi altså 20% oppi den bøtta. Det er ikke mye dette her da, men vi skal bare se hvor mye vi får ut av det. Vi har altså 0 gram nå. Jeg heller det oppå der. Sånn, og så skrur vi den på. 6 gram, 11 gram, 13 gram. 13 gram på hva var det? 20%. Det er cirka 2 gram per... 2 gram per prosente. Er det bare meg, eller tjener jeg mer gull på den? Enn det greiene der borte. Jeg er jo faktisk veldig usikker. Veldig usikker. Oh my god! Dette blir et stort prosjekt. Det blir et veldig stort prosjekt. Men da har ikke jeg noe annet valg enn å øve på det med gravmaskinen frem til neste episode. Ei, hva er det? Jeg satt meg fast i den, faktisk. For, altså, hvis jeg får fart på det, det å grave sånn, så bør jeg jo få en del prosenter ut av dette her, da. Tenker jeg. Så vi skal se i neste episode. Da skal jeg ta så mine litt og øve litt og sånne ting, og så ser vi hvordan det blir. Du må trykke like hvis du vil ha mer fra den serien her. Tusen hjertelig takk for at du følger med. Og hvis du har lyst til å abonnere, så setter jeg utrolig stor pris på det, for det er veldig motiverende. Så ses vi. Ha-ta-tam.